Hva er det e-kulturskolen kan bidra med, som den tradisjonelle kulturskolen ikke kan per dags dato? Her er tre kjappe ting som vi kan bidra med. Vi har ingen ventelister, ingen aldersgrense og tilgang til kurs hele døgnet for en brøkdel av prisen. Mye av grunnen til at e-kulturskolen startet var at det var så veldig lang venteliste på den tradisjonelle kulturskolen. Siden 2006 har denne ventelista vært rundt 25 000 i gjennomsnitt. Så med den nåværende situasjonen i Norge, så er det på høy tid at kulturtilbudet blir enklere, lettere og mer tilgjengelig til folk flest, og for en betydelig lavere pris. Så vår løsning på dette var en digital læringsplattform for kultur, tilgjengelig for alle til enhver tid. Og det er sånn e-kulturen startet.